Kjære alle sammen som skal ut og hente stemmer til stortingsvalget til høsten. Det kommer til å kreve mye energi. Vi skal hjelpe dere med å spare der dere kan. Stortinget har vedtatt at vi skal kutte 10 terawattimer innen 2030. Alt det kan vi enkelt kutte ved å energieffektivisere eksisterende bygg. På den måten kan vi også frigjøre den rene, fine energien til mye viktigere oppgaver, både innenlands og utenlands. For å vise dere hvor enkelt det er å energieffektivisere, så vil vi gjerne få isolere valgboden deres på Karl Johan. På den måten så kaster ikke dere bort unødvendig energi, men da kan dere bruke det der hvor det virkelig trengs.